Takk, president. Sepsis er en alvorlig og dødelig, ikke diagnose, men en gruppediagnose egentlig. Det er et komplekst sykdomsbilde vi snakker om i dag, men det krever rask diagnostikk og behandling. Som representanten Topp inne på, det er jo avhengig av akuttmottak som er forberedt, og legevaktordning som er forberedt. Dette er akuttmedisin i høyeste grad i de aller fleste tilfeller. Vi ser at mange helseforetak har forbedret sin behandling av sepsis, men det er forskjeller, det hører vi både i dag og har lest tidligere, mellom hvordan dette blir håndtert i de forskjellige helseforetakene. Og det er vel nettopp dette interpellanten er opptatt av. Om løsningen er en strategi eller en fortsettet arbeid, det skal ikke jeg legge meg så mye opp i. Vi kan i hvert fall konstatere at alle de regionale helseforetakene har tatt tak i det funnet tilsynet fra 2016 til 18 gjorde, og det er bra, for sepsis er noe som tar liv. Det er en del sepsispasienter, særlig, altså det forskes en del på sepsispasienter, særlig da i regi av Gemini-senteret, som interpellanten jo kjenner godt. Og vi ser jo at antibiotikaresistens er en trussel oppi dette. Det er en generell trussel, men det er også selvfølgelig en stor trussel når det gjelder sepsispasienter. Retningslinjene for antibiotikaresistens er under revisjon, og de må revideres. Og ikke minst, vi må være mye tøffere på at norske leger og infeksjonsleger følger disse retningslinjene. Vi ser at antibiotikabruken går ned, og vi er i ferd med å nå målet om den reduksjonen som blir satt, men vi er helt avhengig av at retningslinjene blir fulgt. Samtidig må det generelle smittevernet og vaksinearbeidet i Norge intensiveres, slik at vi får ned infeksjonspresset i befolkningen. For de fleste så er sepsis et obskurt begrep. Det er ikke så enkelt som å si at det er en blodforgiftning. Det er mer en diverse organkomplikasjoner som følger av en kraftig infeksjon. Pasienter som har opplevd sepsis og overlever det får ofte varige men og blir svekket. Vi ser at unge mennesker som var livskraftige blir svært syke og får livet sitt satt på vent på grunn av sepsis. Men for svært syke pasienter som er i ferd med å dø, så kan jo sepsis være en del av et naturlig dødsforløp, og som igjen som Toppe var inne på, det er ikke de pasientene vi snakker om her. Så vi kan ikke se på sepsis som en sykdom vi skal utrydde, men det vi kan gjøre er å gjøre mer for å stoppe disse unødvendige dødsfallene og voldsomme sykdomsforløpene blant unge og livskraftige mennesker som plutselig blir rammet. Og det handler om å luke ut de pasientene som unødig får sepsis, unødig får lidelser av sepsis, eller unødig dør av sepsis. Som sagt sier dette, og vi har jo eksempler selv som vi kjenner godt, som har altså blitt satt ut av spill i år på grunn av sepsis. Og det er veldig sterkt å møte folk som på grunn av en infeksjon får kognitive utfordringer, de får utfordringer med andre ting innenfor fysisk helse. Og dette koster penger, og dette koster liv. Nøkkelen er økt kunnskap, både blant leger, pasienter og ute i sykehusene. Og vi ser, som statsråden er inne på, for eksempel i Helse Vest, der er det noen rutine å ta blodkultur og sette i gang dyrking på pasienter som kommer inn. Men det er ikke alle sykehus som er der. Det krever jo beredskap når det kommer til laboratorier, og dette er altså viktig og krevende. Personlig, president, så mener jeg at å fortsette arbeidet sånn som i dag, det er veien å gå. Vi er inne i et godt spor. Sykehusene har tatt på alvor de funnene som ble gjort i tilsynet. Men jeg vil takke interpellanten for å ta opp dette viktige spørsmålet, og for det personlige engasjementet hun har på dette området her. Jeg vil også takke for at hun tok komiteen til Trondheim og viste oss det arbeidet som ble gjort der. Og jeg vil også takke statsråden for et betryggende og utfyllende svar på interpellasjonen.